Hvorfor går du Birken? Det som er treningsmål. Det er jo det alle undersøkelser viser, at vi mannfolk, vi gjør det for at vi har et treningsmål. Det har jo liksom vært noe med status og sånn før, men det er jo ikke et treningsmål. Ja. Så det er derfor du startet å gå? Derfor startet å gå. Noen vil kalle det 40-årskrisa, men det er treningsmål. Mm. Hva er det som motiverer deg til det? Motiverer meg? Det er å komme på sofaen. Ja. Hvordan har du forberedt deg? Gå på ski. Starter i januar hvert år, og så går jeg på ski frem til Birken, og så legger jeg meg på sofaen. Og så begynner jeg på januar igjen. Men i år begynte jeg litt tidligere, så tenkte jeg at i år skulle jeg slippe å se femtallet, for jeg har gått på 5,5 timer de to første årene her. Og nå gikk jeg opp et spor for å være ekstra godt forberedt, men det tålte ikke kroppen min. Så nå er nok målet om å ikke se femtallet, for i år ser jeg nok sekstallet faktisk. Ja. Hva er det du tror blir verst da? Å komme seg opp til Raufjellet. Ja. Har du noen tips på hvordan du kan komme deg over da, for de som ikke har gått før? Gå for deg selv. Ikke heng deg på noen. Altså, ikke gå sammen med noen. Du må gå ditt eget løp. Og spise og drikke godt. Så du går ikke for merke? Og langt ifra. Hva er taktikken din da? Ja, gå billigst mulig til Raufjellet. Og så får man se om man får bruk for den stakingen som man gjorde foran Vasaloppet. Man får bruke den på slutten. Og da får vi se hvor tida bringer med en. Hva skal du gjøre når du kommer i mål? Ja, hva skal jeg gjøre da? Da skal jeg slappe av til januar. Og så begynner du på igjen? Og så begynner vi på igjen. Nei, jeg skal prøve å begynne litt tidligere. Jeg skal faktisk prøve å trene litt i år da. Og det har jeg sagt 2 år på rad, så det er ikke sikkert skjer. Det vil jeg prøve. Tusen takk, du må ha lykke til på lørdag. Det trenger jeg, takk skal du ha.